Skal se på hvordan vi kan installere Python eller Python i Windows 10. Du må være administrator for å gjøre det da. Men vi skal bruke den metoden som er beskrevet på Kids & Coder. Så hvis du søker på Kids & Coder Python med H, så går du inn i Python på Kodeklubben. Og da får du oversikt over oppgaven de har laget til Python eller Python. Men først, for å se på hvordan du skal installere det, så trykker du på informasjon om kurset. Så står det gå til python.org, downloads. Så hvis du klikker på den der koblingen, så kommer du til den siden her. Så hvis du da trykker på Downloads, så har vi dem her. Hvis du trykker på Windows, så kan du gå ned her, og så ser du at det er forskjellige utgaver av dem her. Den vi skal bruke er den her, Windows x86-64 Executable Installer. Da vil den laste ned den filen som trengs for å installere Python på Windows. Klikk på den der. Og pass på at du merker av den der. Add Python 3.8 to pass. Og så kan du installere for alle brukere. Eller du kan la være. Da blir det bare for deg selv. Så trykker du på Install Now, godta, og da installerer den Python 3.8 i Windows. Det kan ta litt tid. Så når installasjonen er ferdig, så tar det bare å lukke vinduet. Det skjer ganske snart her. Da skal alt være klart. Der ja. Så hvis du ser på det som står på Kids & Coder igjen, så ser du at når Python er installert, kan du åpne programmet som heter Idle. Når du er i Idle, kan du lage en ny fil for å skrive et program. Jeg er ikke så sikker på om det her vil virke, men hvis du skriver inn i det søkegreia nedi her, så skriver du idle. Og da ser du at det står Python her. Og da starter den idle-programmet som kan brukes til å programmere med Python i Windows.